avslutter denne fantastiske dagen. Der blir det som lovet jazz, ballett, hiphop, samtidsdans og også litt jazz til på slutten. Vi starter med jazzdans 13-15 år, fortsetter det, og koreografen er Marit. Så nå måtte vi gi like mye applaus som det dere er folk! Kom igjen! That's what you do. I know I should be holding my feelings, staring out the ceiling, but here's the truth.